Sometimes I feel like I don't have a partner. Red Hot Chili Peppers. I feel like my only friend is the city I live in, city of angels, slowly sighing together we cry. I'll never want to be. Faen, ass! Jeg måtte jo lade om MP5-en. Nei, UMP-en. Ja, de er død. Bra. Fy faen, jeg måtte lade UMP-en, jeg hadde ikke skutt igjen. Ja, bra. Du lade en sånn magasin. Vent, vent, vent. Jeg gråter! Nei! Oh my god! Den der! Er det mulig? De husene jeg er ved nå er jo ikke på kartet. Nå ringer X-Files. Nei, fuck, det er den! Den glemte jeg! Den blå! What?! Nei! God. Oh. Er du noe på en natt? Nei! Nei, jeg vet ikke. Fy faen, lurte meg! What? What? Jeg lurte meg. Gratulerer. Det er en til der. Han lurte meg. Han er inne. Det kommer til en jævla kutt. Hey!